Der hadde vi Granberghytte. Med et par kamerater til. Verset i Granberghytta, så gikk vi på besøk. Ja, så de kunne ha et nabolag der oppe? Ja, rett og slett et lite byggefelt der. Ja, Hvilken bygde verset? ja. Det gjeldte jo da å bygge finest. Og rigge til noe sånn hage, og så lagde vi sånn rundt oss, så lagde vi sånn med dyr da. Vi lagde med innhegning og sånne ting. Så du kunne ha hatt husdyr? Nei, det var jo dyr som kongledyr. Kongledyr med sånn pinne til bein da, ikke sant? Mulig, gjorde de det? Ja. Så gjaldt det så å ha finest gård da? Ja, det var ja. Med sånn pinne som vi lagde, som stablet opp som gjerde rundt. Og så måseflag som vi la, som skulle være på en måte jordet som vi skulle beide på. Ja vel, man skal vi orte og se om det stender noe ennå. Jeg har min tvil om det. Da snakker vi jo nesten 60 år siden.